Midt oppi all solkrem og skismøring det lett å glemme at påsken først og fremst en religiøs høytid. I spalten Påskepreik inviterer TV-prest Esten Skarnes nordmenn til en uformell samtale om livssyn. Og dagens fjerde oppgave får du av Esten Skarnes. Her Påskepreik. Jeg befinner meg I Tryvann skisenter sammen med en kamerater som bruker påska på å kjøre snøbrett. På vei nedover så får du ikke tid til å tenke på stort mer enn å holde balansen. Men på vei oppover det kanskje tid for litt ettertanke. Det egentlig toppen av bakken at man finner lykken? Eller må du faktisk leite enda litt lenger oppover? Bli med! Dette gjør du frivillig. Det fordi at du tenker at det noen helt på toppen der som passer på deg? Ikke Jesus, men enda lenger opp? Kan ikke forvente at Gud skal fikse alt, men noen må jo passe på denne her neppa her også. Hvis ikke så hjelper det jo ikke. Ikke sant? Men hvem det som passer på dem som passer på heisen? Godt poeng. Godt poeng? Og hvordan man kommer seg av dette greiene her? Du må løfte den da. Må løfte opp. Ja. Sånn, ja. Nei, vi må ikke ta den. Da går kamera inn I den der. Vet du hva, den jo montert sånn at... den jo montert sånn at vi kan ikke løfte opp denne greia her. Da smelter jo kamera rett oppi. Ja. Så vi venter til kommer den til kameramannen. Ja. Se her, ja. da får jeg nedover igjen, si. Ja. Dere kjører snøbrett, og så det kristne. Nei. Du ikke kristen? Nei, jeg ateist. Du ateist? Men du kristen? Nei, ikke det. Nei? Så dere to ikke kristne, men dere kristne? Nei. Dere heller ikke kristne? Nei. Nei? Altså, dere har ikke behov for Gud eller Jesus, men dere har behov for kamerater. Ja. Så dere kamerater. Det mulig for dere å beskrive hva som så bra med å ha bestekompiser? Sånn, jeg. Det beste med å ha en bestekompis. For I dag skal vi nemlig fram til navnet på en annen bestekompis, som levde for 2000 år siden. Og det bestekammeraten til Jesus. Hva heter han? Vet dere det? Ikke si det. For det nøtta vår ifra påskepreik. Takk for I dag, ja. Esten lurte altså på hva bestekompisen til Jesus heter. Navn på 5 bokstaver, og trenger dere et hint, kan det nevnes at denne kompisen også har fått en kirke oppkalt etter seg I Roma.